Hva er det damene dere driver med, Greg? Jeg jobber i regnskapsfører i Profina. Hun er damen Dia. Hun er modell. Ja, er du ikke på å være med på den der Singin' in the Rain-musikalen i dag, eller? Jeg fikk to gratisbilletter av Stian. Blitt. Det blir fint. Kan jeg legge det ut på Instagram? Ja, selvfølgelig. Men den genseren fikk jeg gratis, så da må du merke det med hashtag sponset. Blitt forkjølet, eller? Ja. Jeg var på nachspiel i helgen. Det var så innmari kaldt trekk i leiligheten til Chirag. Bjørn, du fra Island, ikke det? Jo. Jeg har en kompis fra Island. Jeg jobbet faktisk på set på Game of Thrones da du var der. Du har sett Game of Thrones, ikke sant? Nei, jeg har bare lest boka. Jo, så da tenker jeg den er veldig grei. Fakturering, du må ta med. Du, går det der på vårt budsjett, eller er det et eget? Det må du ta på eget budsjett, men ta med kvittering, så dekker vi. Du, den er t-skjorta. Fet t-skjorta. Har du vært i Sri Lanka egentlig? Ja, jeg var der en tur og surfa litt etter at jeg var frivillig på et barnehjem i Darfur.